Hallo, hallo. I dag så skal vi se på beregning av annuitetslån med Excel. Og selve goodisen kan vi ta med en gang. Den avdragsfunksjonen, den ligger her i C15, og den heter avdrag. Skal vi se hvordan dette her funker. Kan vi ta det første eksempelet med DNB her, hvor vi låner forskrekkelig mye penger til 2,65%, og det skal nedbetales over 25 år. Og da skal det totalt koste 2,754. Da kommer vi til 7,37, og da pleier man å beregne seg disse termingebyrene. Det skal vel betale for kjøling av datamaskiner. Det er ikke så mye annet de kan ta betalt for. Og da nærmer vi oss, og så tar vi 950 kroner i tinglysningsgebyr og 950 kroner i etableringsgebyr. Og da er vi på 7,54,150, 2,74,175. Ja, det er vi 25 kroner ifra, det er close enough. Sånn at disse små 50 kronene da, i løpet av låneperioden, det utgjør jo 15 000 kroner. Og renter som er betalt i forhold til lånesummen, det er altså 37% av lånesummen er betalt i renter. Så det er jo ikke hva man sier, men måten man sier det på. 2,74% i rente, det utgjør altså 37,7% av lånesummen. Ellers så kan du se på, hvis vi har 3000 kroner til overs når vi starter på dette lånet, så betaler jeg inn det her, så vil det resultere i en rentereduksjon på 2800 kroner. Så jeg betaler 3000, og forskjellen i renter i løpetiden blir altså 2802 kroner. Så det er jo noe å tenke på hvis en har noen penger til overs innimellom og klarer å betale inn litt ekstra. Så ser du at det er veldig, veldig godt betalt. Og det er jo aller best betalt i starten på perioden. Nå kan jeg jo, hvis det er litt trangt i starten da, så kan jeg si at det hadde jo vært knall også å få et par avdragsfrie år. Så da slenger jeg på det. Så kan du jo følge med på sum renter her, 752.250. Det øker da til 920.626. Så selv om det da blir litt lettere å leve, så blir det jævlig mye dyrere. Man sier at dette er jo de rentene vi betaler ekstra, 107.200 kroner. Hvor det ikke reduserer restgjelda vår. Så det svir altså. Og da ser du jo også at totalkostnaden på lånet øker jo da til 46%. Så har vi jo forskjellige, altså hvis vi kan klare dette her på 20 år da ser du at du har 590.000 i renter. Og på 25 år så har vi 752.000, altså 150.000 mer i renter da. Ja, her har jeg tatt for meg eksempler fra Ekspress Bank. Ekspress Bank heter det kanskje. Hvor de har et forlokkende tilbud. Hvor
jeg da får muligheten for å låne 75 000 kroner på 12 år. Og da ser du at her har jeg tatt den høyeste varianten, altså 1303 kroner per i terminbeløp. Det betyr at de har en nominell rente på 17,3. Og så bevilger de seg et termingebyr, som er et betalingsgebyr. Det er det ikke mange som har, det er jo kult. Og så har de et administrasjonsgebyr på 45 kroner. Så at du betaler da 64 kroner ekstra per måned. Og så er det et etableringsgebyr på 950. Og ender da opp med å låne 75 000 og betale tilbake 187 629 kroner. Det er helt grusomt. Og dette innebærer jo da at rentekostnaden, totalkostnaden, er på 151,4%. Og termingebyret utgjør jo da 9216 kroner. 64 ganger 12 ganger 12. Så dette er dyrt. Kort og greit. Ja, ja. Litt hjertesukk. Da tenker jeg vi bare skal se litt grann på den formelen her. Først så står det en viss feil. Det har jeg der for at når jeg fjerner disse tallene her, så vises det en feilmelding, fordi den har ikke noe tall å jobbe med. Så da sier jeg heller at hvis dette går gærent, så vis en ingenting. Så har vi avdragsformelen til Excel. Og det første, det er renta. Og det er årsrenta delt på antall terminer. Da får vi rente per termin eller per måned. Det neste parametret, det er antall innbetalinger. Og da tar vi antall år, og så trekker vi fra antall avdragsfrie år, og så ganger vi det med C7. Og så er det neste parametret, som er nåverdien. Og det er altså lånebeløpet, det vi starter på. Og siden funksjonen returnerer et negativt tall, så ganger jeg dette med minus 1, sånn at det blir positivt. Og så er det dette hersens termingebyret som de driver og legger på. Og som vi legger på til slutt for å få riktig beløp per måned. Ferdig med det. Så det er den avdragsformelen. Og her oppe så har vi litt formler hvor vi tester på om antall terminer. Fordi disse formlene skal jo slutte å levere på et eller annet tidspunkt, i dette tilfellet etter 144 terminer. Så selv om det ser tomt ut under her, så er jo det fordi det er formlene som styrer at det ikke lenger skal stå, at det ikke skal stå verdi lenger nede. Så her plukker vi jo terminbeløpet fra C15, og så beregner vi rentene for restbeløpet. Restbeløpet, det står i J-kolonna på linja over. Så hvis jeg går hit, så ser du at den går til den linja. Og når vi vet terminbeløpet og rentene, så vet vi også avdraget. Det er ikke rart det blir dyrt, vet du, når du betaler ned 160 kroner måneden. Trøst å bære. Og da sitter vi igjen med restgjelda som vi bruker da på neste linje igjen. Men disse formlene kan du jo sitte og kose deg med. Ja, det var litt om lån. Da får du ha en fin dag. Ha det!